Jeg bærer bandet for min veldig gode venninne Sissel. Jeg bærer rosa bandet for min kone Unni. For mamma. Jeg bærer rosa bandet for min søster. Og at vi alle kan bidra til å øke midlene for forskningen. Jeg er stolt av å jobbe i Hemtex, som er med på Rosa Bandet-kampanjen og virkelig bidrar.